Theis liker ikke en statuten. Is it not amused? Skal jeg ha mute? Hvor var du låg denne gangen? Ja, takk. Vekt vekke. På alibi, for å se. Så får du bare hive... Nei, bare si ifra med en gang du blir mute av hans. Mm. Så pill meg på de gode sakene. Tar du ei garasjedør, Torbjørn? Jeg tar luken, jeg, folkens. Ok. Ja, men, gå vekk!